Tusen takk for at du her nå, Nikolai. Det jo vi, altså den norske dataforeningen og våre 8000 medlemmer og 60 fagmiljøer jo de som kommer til å faktisk aktivt gjennomføre mye av den strategien du har presentert nå. Og for de, det jo de som faktisk digitaliserer landet. Vi har 4-5 000 av de jo fra offentlig sektor. Ja. Ja, så det var jo for det første veldig kult å høre strategien. Det at samarbeid var ett, det var jo ikke en bombe. Det var jo på sin plass. Men så var den, det jeg spesielt likte med den, det var det at det var en plikt til å dele data. Ja. Det var på høy tid. Og at den var ikke for detaljert, sånn at det en del rom for hvordan man kan gjøre det. Så min spørsmål er, har du noen tanker om hvordan den skal operasjonaliseres? Mm. Som jeg sa i min innledning, så jo dette ikke slutten, dette begynnelsen. Mm. Men det vi har forsøkt å gjøre med strategien jo å peke ut retningen på noen av de viktigste områdene for å få til sømløse offentlige digitale tjenester. Mm. Og det jo da ikke sant, deling av data, digitaliseringsvennlig regelverk og virtuell assistent som vi skal utrede, som jeg tror kjempeviktig. Og en del andre ting som blir avgjørende. Og så jo, synes jeg, det som revolusjonerende nytt her jo altså punkt 1 at det kommer en strategi, men, ja. Men også at den kommer sammen med KS. Ja. Fordi hvis ikke denne strategien forankret i begge forvaltningsnivå, så kommer vi ikke til å lykkes. Mm. Og det ser vi at veldig mange kommuner utålmodige, ønsker å bidra, men det veldig strekk i laget. Mm. Og det å da en felles tilnærming, kanskje ikke sant, en generisk datafordeler, noen felles prinsipper for hvordan vi skal samarbeide med privat sektor, som en tilnærming til dette, som vi deler, og at vi enige om hvor vi skal, det tror jeg det kommer til å bli mye lettere. Og faktisk gjøre jobben på bakken, og der kommer jo deres medlemmer inn, som utrolig viktige premissleverandører for å levere på strategien. Mm. For vi likte jo det at Norge jo ganske unik når det gjelder frivillighet, og hele foreningen vår jo tuftet på frivillighet. Hva mer kan du si rundt hva deres tanker rundt en organisasjon som den norske dataforeningen og flere av de andre vår rolle i forhold til den strategien? Mm. Nei, jeg tror jo at dere organiserer mye viktig kompetanse på dette feltet i Norge og det viktig at medlemmene deres også både blir kjent med strategien og forhåpentligvis også deler synspunkter på hvor vi skal. Ja. Fordi dette kommer til å være lagarbeid fra ende til annen. Mm. Og det en kontinuerlig prosess. Det ikke noe sluttpunkt her. Nei. Men hvis vi alle trekker last i samme retning, så det større sjanse for at vi faktisk klarer å flytte oss også. For en av de tingene vi ser jo at det veldig mange som sitter på hver sin tue og gjør hver sin ting. Det gjelder både hver kommune, men også hver av de forskjellige private bedriftene har veldig mange av de samme utfordringene. Ja. Og det å kunne snakke sammen, sånn sett så jo samarbeid viktig. Men kan jeg utfordre deg på en ting? Dette med plikt til å dele data, det jo fint. Da den tilgjengelig for den som ønsker å bruke det. Hva med plikt til å bruke data og ta i bruk andres tjenester? Det noe på kartet? Altså, vi starter i hvert fall med plikt. Vi skal nå utrede en plikt til å dele offentlige data. Men det jo ikke som vi starter på scratch der heller i og for seg. Vi har jo allerede gjort tilgjengelig for eksempel geodata, transportdata. Det kan gjøres veldig mye mer. Og jeg har jo i den senere tid debattert en del med ulike aktører rundt nettopp dette med datadeling, hvor man har problematisert at vi deler så veldig mye data hver og en av oss til de store plattformselskapene, og det gjør vi. Men i offentlig sektor har vi jo det motsatte problemet, nemlig at vi deler alt for lite til å kunne tilby sømløse tjenester, og i alle fall til å kunne leve opp til prinsippet om kun en gang. For det jo ikke tilfellet i dag. Så det en viktig problemstilling, og jeg tenker at på en del områder så vil det være mulig å dele langt mer data, som vil gi grunnlag for innovasjon og verdiskaping, og da bruk. Altså jeg tenker jo at data som ikke brukes er jo ikke verdt noen ting egentlig. Nei. Det jo, jeg brukte analogien at data
gråstein, med mindre du deler og foredler og bruker dem, da det gull. Mm. Vi må legge til rette for at relevant data blir delt og gjenbrukt og foredlet i både offentlige og av private aktører. Ja. For jeg hadde en samtale med Kristin fra KS litt tidligere, og da snakket vi om dette med blant annet plikt for en kommune som man går gjennom nå prosessen fra 422 kommuner og de endringene man har der, at noen kommuner som hvertfall vi har vært i kontakt med, har veldig fokus på it's not invented here. Mm. Vi har så unike behov, og vi ikke så interessert i den informasjonen som i andre kommuner som egentlig veldig nær oss. Hvilket veldig rart, fordi at de aller fleste kommuner i dag, i alle fall små og mellomstore kommuner, har jo en hel rekke av interkommunale samarbeid når det kommer til fysiske tjenester. Ja. Og da tenker jeg at hvorfor skal de da være eksklusive på digitale tjenester når de innser at de ikke kan levere for eksempel innovasjonstjenester som en enkeltstående kommune, men bør samarbeide med de rundt seg. Hvorfor skal man da tro at man skal kunne utvikle digitale løsninger alene uten å forholde seg til de rundt seg? Så jeg synes jo Hordalandsmodellen veldig interessant. Ja. Der 22 kommuner har gått sammen med Bergen om å avgi penger og ressurser til Bergen, som da utvikler løsninger i samråd med dem på vegne av alle sammen. Mm. Og der jeg tenker også at hvis vi har en felles tilnærming til standarder, API-er, datakilder, som gjør at systemet på tvers av kommunegrensene kan snakke sammen, på tvers av forvaltningsnivået kan snakke sammen, så vil det være en stor, stor fordel. Ja. Men la oss forsøke en gang til å bringe det ned på den menneskelige og den kulturen. Mm. Ja. Fordi jeg vil egentlig spørre deg om du har lyst til å gi oss et råd. Vi har i en annen skala litt av de samme utfordringene som deg. Det nemlig vi har 1800 bedrifter som gjerne vil jobbe sammen, samarbeide, lære, digitalisere seg selv. Og så det kanskje noen konkurrenter i rommet. Hvordan skal man lære fra hverandre i en frivillig dugnadsånd? Du som også... Mm. Nei, jeg har ikke alle svarene på det, men, men jeg tror det handler om lederskap også. Jeg tror det handler om at man må ha en kultur for læring og interaksjon med også andre utenfor virksomhetene. Så til syvende og sist så det en lederoppgave, og jeg tenker jo at jeg kan ikke... For eksempel, jeg kan ikke instruere hver enkelt offentlig virksomhet til å dele og samarbeide og jobbe sammen, men jeg tror det veldig viktig at det signalet tydelig fra meg om at jeg forventer at det følges opp i de ulike virksomhetene, og at denne strategien legges til grunn for hvordan vi tenker og jobber rundt digitalisering i offentlig sektor. Og at Gunn Marit Helgesen gjør det samme, ikke minst. Ja. Så opplever jeg jo stor oppslutning rundt denne strategien og det arbeidet vi har gjort så langt, hvor vi har hørt mange ulike interesser. Mm. Så jeg har jo tro på at vi skal få til noe her. Men så hvis jeg skal gi noen råd, så må det være at tydelig ledelse er en forutsetning for å få til den kulturendringen som kanskje skal til. Ja, det det veldig mange som støtter opp under, og det går jo også på det at i veldig mange sammenheng så har man denne silomodellen, og man har insentivmodeller som veldig silobasert, til at man har egentlig ikke lyst til å jobbe på tvers. Og der har det jo en del kommuner mye å gå på, men det lander jo på kultur og den forståelsen for de endringene vi ønsker å oppnå. Vi ønsker å ha et bedre samfunn. Vi ønsker å få det beste vi kan. Og på samme måte som vårt mål å bidra til at Norge skal bli verdensledende på IT-kompetanse. Ambisiøse mål, men det jo på den måten man kommer seg frem. Altså, ikke man setter ambisiøse mål, så kommer man stort sett ingen steder. Nei. Jeg tror man kommer lenger ved å sette seg ambisiøse mål, og kanskje ikke nå dem, enn ved å sette seg veldig håndgripelige mål som man da når, men hvor fremgangen ikke blir så stor. Så vi må tørre å tenke stort, og vi må tørre å tenke nytt, og vi må utfordre oss selv og de rundt oss på å gjøre nettopp det, fordi det tror jeg oppskriften på å virkelig få til noe nytt og spennende. Mm. Altså, i tillegg til offentlig, så vi veldig mange SMB'er i vår organisasjon. Ja. De har litt andre økonomiske forutsetninger for å lykkes.
Men det tross alt de som over 90% av næringen I Norge. Har du noen konkrete råd til dem om digitalisering og hvordan få til det? Ja, dette synes jeg en veldig viktig problemstilling, fordi jeg ikke så veldig bekymret for de store, de største industrilokomotivene I Norge. De ser vi at samarbeider godt med hverandre om ting som kunstig intelligens. De samarbeider tett med de store norske utdanningsinstitusjonene. Så med de små og mellomstore bedriftene, det laget der, tenker jeg at de må også kobles på I den digitale omveltningen. Nå mange av de, mange av dem jo digitale bedrifter, så de jo heller ikke bekymret for, men det det laget av, kan du si, tradisjonelle små og mellomstore virksomheter, som kanskje ikke har noe særlig bevisst forhold til verdien av de dataene de sitter på. At de sitter på data I det hele tatt. Ja. At de kunne ha brukt dem til å optimalisere innkjøpene sine, til å liksom profesjonalisere markedsføringen sin, til å kutte kostnader og øke inntjeningen. Og hva skjer da når de store kjedene kommer med sin muskelkraft? Klarer de små og mellomstore bedriftene, som gjerne enkeltstående, å henge med I det skiftet der? Da tenker jeg at din næringsklyngetenkning som vi har hatt I Norge blir veldig viktig. Mm. Jeg var for ikke så lenge siden I Halden og så på miljøet rundt IFE eksempelvis og Innovation, Norwegian Innovation Center der. Ja. Og der har de jo klart å koble bedrifter som driver med I utgangspunktet helt urelaterte ting på en slik måte at det blir innovasjon ut av det. Mm. Og vi ser jo det heldigvis mange steder I landet at det sterke næringsklynger, og det betyr at det blir lettere for de små og mellomstore bedriftene å henge med hvis de klarer å koble seg på en sånn klynge. Rett og slett samarbeid. Samarbeid nøkkelen til mye, tror jeg. Ja. Det jo det vi nå... Ja, vi måles jo på samarbeid også. Mm. Og som du poengterte, vi har nå... Vi kan gjøre mye for SMB, vi kan gjøre mye for de som forholder seg fra kommunal og offentlig sektor til SMB for å få opp deres kompetanse. Og det som morsomt det at plutselig så det veldig mange som ønsker I fellesskap å gjøre det løftet fra organisasjoner som man ikke nødvendigvis tenker på som offentlig eller virksomhet, eller, men som har det målet å gjøre en forandring, og at man ser at alene så kan man ikke gjøre det. Må stå sammen. Mm. Vi har tenkt å gi deg, vi har sittet og tenkt sammen med ganske mange av våre ildsjeler spesielt, men også fra ganske mange av våre medlemmer. Mm. Og det hvordan kan vi hjelpe dere? Ja. Rett og slett. Hvordan omsette dette konkret? Mm. Og en ting vi har noen av de tyngste personene innenfor arkitektur og innenfor mot, maskinlæring og mange av de sikkerhet og helse, blant annet spesielt sikkerhet og helse. Mm. Så vi har gått ut og spurt de om en del av disse her kunne tenkt seg å ha vært med det vi kaller for en testgruppe I forhold til ulike ting for strategien. Mm. For da får du en testgruppe som går på tvers av størrelse og sektorer, som blir ganske unik. Mm. Det blir en sånn lakmustest nesten. Trykker den det positive. Ja, og en gruppe som kan være, bidra til å liksom sikre gjennomførbarheten på strategien. Det en ting. Den andre vi kommer til å gjøre nå, bruke noe av den samme gruppen, men henge på litt flere personer. Mm. Vi har, altså frivilligheten I dataforeningen ganske unik. Mm. Det å gjøre noe av det samme innenfor maskinlæring og datasettene, samfunnssikkerhet og mot helse spesielt. Mm. For det jo, du jobber jo nå med en KI-strategi. Mm. Og der har vi en del konkrete ting vi har lyst til å tenke sammen med deg. Mm. Og så det at vi skriver det veldig sjelden, men vi jo I realiteten grasrota av IT-profesjonelle og digitaliseringsprofesjonelle I Norge. Og en av de nettverkene vi har et større IT-leder, IT-direktør, som går på tvers og landsdekkende, og som kan være en sparringspartner på en veldig enkel måte, og som veldig nøytral på grunn av at der det like stor bredde I gruppen som det I vår medlemsmasse for øvrig. Mm. Så, og hvis det interessant, så vil du bli invitert. Og så summen av mange av de tingene vi kommer til å gjøre utover høsten og vinteren, etter at du har fremlagt, hvis ikke det blir forsinkelser, KI-strategien,
så har vi en det som vår største konferanse software hvor vi har tenkt å presentere en rekke av disse tingene som en del av åpningen på konferansen og hvor vi ønsker å invitere deg. Vi har faktisk sendt deg henvendelse. Det en stund frem. Så på vegne av den norske dataforening, her da litt mer konkret rundt de tingene vi ønsker å tilby dere og ønsker å bidra det vi kan for at du skal lykkes I den jobben du gjør. Tusen takk for det. Jeg ser frem til godt samarbeid fremover, og det, jeg tror jo samarbeid helt avgjørende for å lykkes. Det og da synes jeg det veldig hyggelig å kunne samarbeide med nettopp dere. Ja. Så tusen hjertelig takk. Tusen takk, Nikolai.